Hei sann, folkens. Det er Lukas her. I dag det er natt. Så i morgen, slapp av. Jeg blir og legger ut videoer. Jeg skal filme ut i morgen. Jeg skal være ute. Jeg skal filme i nesten kanskje 20 minutter. Ja, så her har dere da. Det er jo ikke så der, det var ingenting. Så. Ja, men. Ja, og så. Da. Snakkes vi i morgen, da. Ha det.